Programmet presenteres av Studentsamskipnaden i Oppland, Lillehammer studentorganisasjon og Frontlight. Ronny Brede Aase fra P3morgen, og vi skal snakke om frykt og irritasjoner. Og så skal jeg og Brede ut i duell mot hverandre, og den som taper, den skal utføre en straff her i studio. Stemmer det. Og så skal vi jo ta en titt på dette YouTube-prosjektet vårt. Mm, det skal vi. La oss bare sette i gang. Ja! Du, Stina, i dag skal vi snakke om frykt og irritasjoner. Stemmer. Og du har jo en litt sånn der rar fobi, kan man si det? Ja, altså jeg veldig redd for folk som spyr. Ja. Altså den selve handlingen da. Da det på en måte alle sanser må lukkes. Øre, nese og øyne, ja. Holdt jeg på å si hals. Ikke sans det. Og nei, det bare sånn, da blir jeg livredd da. Ja, skikkelig, skikkelig ekkelt. Ja. Hva med deg? Jeg redd for noe som veldig mange synes er ekkelt, nemlig føtter. Det sånn livredd for det. Det sånn, føtter er så griseskummelt. Jeg synes det er dritskummelt. Men er du redd fordi det egne føtter også da, eller? Ja, for det blir liksom ikke noe mindre føtter av at det mine egne. De er like ekle for det om, liksom. Du er så tøff, Reda. Herregud, men nok om mine føtter. Vi skal jo også snakke om irritasjoner i dag. Ja. Og det jo så mye folk irriterer seg over der ute, som man ikke kan få gjort noe med. Sånn som NSB, været, buss for tog. Ja, liksom. Ja, men det finnes jo også de irritasjoner som man kan få noe, gjort noe med, som er felles irritasjoner i samfunnet. For eksempel, jeg har aldri hørt noen som sier «Jeg synes det er helt greit med et slappt håndtrekk». Det synes jeg helt innenfor. Men likevel da, så er det noen der ute som kommer med en slapp lanke når man skal hilse. Skjønner du med det? Ja. Hvorfor er det sånn? Hvorfor det? Herregud. Men vi har jo lekt oss litt med dette fenomenet irritasjon, Stina. Ja. Mm-hmm. Jeg og Brede, vi dro til en dagligvarebutikk med ett mål. Irritere flest folk. Mm. Hvor mange er det oppi her? Jeg vet ikke, men... Ja, unnskyld. Vi ser. Oi, sånn. Oi, beklager. Ja, det var greit. Det er tid mellom. Ja. Ja, vi skulle bare se på om vi hadde tid. Vi ser hvis vi flytter den her. Er det vanskelig? Ja. Nei, vet du, den skal jo kanskje hit da. Nei, da vi veien igjen. Skal vi se. Er det noen som jobber i denne butikken, eller? Livsfarlig. Jeg bare lurer på en ting. Kunne du flyttet stigen for en smågodt der, for at jeg bare ser for meg liksom at den detter ned, og så er det et barn som stryker med den og sånt? Ja. Livsfarlig greier. Er du forresten? Jeg ser at det litt tomt her. Jeg liker de ganske ferske. Kunne du bare gått opp og sett? Jeg liker ikke de som har lugget her så lenge. Hvor er det her? Ja, de snurrer greiene. Godt det som er gjort, sant? Ja, nei, det går bra. Crocodiles, da. Pass deg. Ikke den. Det var tomt for to deler, da. Mm. Sånne røde fisker. Den er også tom for å se. Det har ikke vært fylt på en stund, ser jeg. Da har vi det, i hvert fall. Så flytter den stigen kanskje, med en gang, snart. Mm. Ja. Oh.
Lise. Hallo? Nå fikk jeg litt flere nøtter enn det jeg ville ha, ja. Oi. Unnskyld! Skal jeg legge de sine appelsinene så det blir smaksprøver, eller? Jeg tror kanskje jeg bare skygger banen, ja. Oi, unnskyld. Kan jeg ta den nei, først? Du, vet du hva? Jeg løper og henter bare tre smågodtbiter. Takk for det, Olfjør. Lige måte. Takk. Hei. Kunne du bare hente noe? Hva tok du egentlig? Nå tok jeg ikke noe sjokolade. En sjokoladebit, en sjokoladebit. Beklager deg, altså. Beklager. Skal vi se. Jeg kan nå begynne å... Du, lighter har vi hjemme, eller? Det har vært morsomt. Hvor mange forskjellige sånne har du? Er de billigere, de her? Må ikke betale for de nå. Nei, men da betaler vi. Sånn er det. 25 kroner. Ok, skal vi se. Ikke noe bærepose, takk. Du gjør ikke noe. Tar du busskort, heller? Nei, det er sant. Gud, jeg har ikke ryddet til lommeboken på drit lenge. Kundekort. Kundekort, kundekort. Der var det. Der var det. Skal vi se. Sånn. Du, det er kjipt nå, vet du. Ja. Nei, jeg tror jeg er her oppe. Ja. Sånn. Sorry, herregud. Lang dag på skole i dag. Helt suset der. Helt. Helt galt, skal vi se. Herregud, hva er koden din? Gud. Og du, er det den 4-4? Den har jeg skrevet, ned på mobil to sekunder. Du, er det ikke den 4-4-5-5? Hvis Gud. Var du invitert til fest på yogaloftet? Jeg lurer på om jeg har det. Jeg fant den her. Der var den. 67,88. Hadde det vært mulig å få en pose? Det er mulig. Herregud, det er så greit. Tusen takk. Takk skal du ha. Takk, takk. Nå sitter dagens gjest i sofaen her hos oss. Velkommen, Ronny. Tusen hjertelig takk. Du, Råde kommer jo på bingoen i kveld. Ja, vi kommer på bingoen i kveld. Ja, og du skal jo være en av de som skal sitte i dette panelet. Ja. Hvordan har du forberedt deg til dette? Nei, altså, jeg har jo stort sett bare egentlig levd livet mitt. For det handler om å gi folk, altså løse folk sine problem. Mm. Og da viser det seg at veldig ofte så er ting bare veldig enkelt. Det, sånn, det handler enten om kjærlighet eller så handler det om livet for øvrig. Og så må man egentlig bare ta egne erfaringer til hjelp. Og så er det egentlig det man bruker, tenker jeg. Så jeg har forberedt meg å være et menneske. Og hvis noen har sagt sånn, jeg har en ting som plager meg, så er det sånn, hva da? Da spør jeg om det, selvfølgelig. Og jeg elsker å løse folk sine problem. Jeg synes det er utrolig, utrolig stas å liksom kunne synse veldig om andre sine, det andre sliter med. Mm. Og så er jeg så utrolig god på det. Unnskyld, men jeg er helt latterlig god. Det er det som gjør det. Jeg føler at jeg bare nailer alle sine problem, unntatt mine egne. Jeg skjønner ikke hvorfor det, men det er faktisk sant. Jeg har liksom, mine problem, det får ikke jeg til å løse, men alle andre sine, der er jeg skikkelig god. Det er bra å vite. Så det er bare å spørre i kveld, altså. Eller nå, hvis det skulle være noe. Nei, kanskje du kommer opp etter hvert. Ja, jeg kommer ikke på det å stå på flekken her. Nei, så kan vi gjerne ta det. Ikke noe problem. Det er bra. Men du, i dag så snakker vi om frykt og irritasjoner. Ja. Og du har jo hatt en ganske lang dag i dag. P3-morgen i dag tidlig. Mm-hmm. Uh-huh. Roadtrip til Lillehammer. Ikke minst. Ja. Roadtrip tilbake igjen i kveld. Oppe klokka 5 i morgen tidlig. Ja. Men det irriterer meg ikke, det er det ikke. Hvis det var det du skulle frem til. Ja, jeg skulle spørre deg om, har noe irritert deg så langt i dag? Ja, noe har irritert meg veldig i dag. Oh. Ja, for når det er 5 minutter til bilen går fra NRK, ja. Og jeg skal bare innom kantina og ta med en kaffe til å ta med meg. Ja. Og så skal han for... Og i NRK-kantina har man sånn... Der er det selvfølgelig det liksom... Det skal ikke være for fint, så vi har
en kaffeautomat som leverer flere typer kaffe, og så har vi et par andre som leverer vanlig kaffe. Mm. Og jeg har lyst på en deilig amerikaner. Han har lyst til å flotte litt. Det er bare så å si at han foran deg, han har sagt til gjengene sitt på bord med i kantina tydeligvis, jeg tar med kaffe til hele gjengen, jeg. Så han skal bare ha 6 amerikaners før jeg kunne fylle på min. Og så var det en latte inn i bildet, og da blir det tok så lang tid, så da står jeg der da, og venter. Og så blir det på en måte ikke mindre irriterende av at det sånn at ok, ja, kom midt mellom lunsj og middag i kantina, hva skal jeg ta? Ja, det har pølse, det har vinepølse. Så står jeg med vinepølse i brød, og skal ha med en amerikaner. Og så er det også både litt så dum og litt sånn, yes, det er riktig, det er sunn næring, det er god næring, det er litt av vinepølse som sikkert har låget siden 9 dag tidlig. Og så står jeg da og venter med gjennom 6 amerikaner, så er det sånn, å, du har denne kopien, konge. Så bare sto jeg der. Det irriterte meg. Det irriterte meg også. Men sånn generelt i hverdagen, Ronny, hva er det som irriterer deg? Nei, vet du, egentlig, akkurat med, det, med irritasjon så prøver jeg å la være. Fordi, og det, nå blir det sånn der, ja, selvfølgelig sier han det. At, men det blir litt bedre av at man prøver å la være å irritere seg. Tror jeg da. Men ja, selvfølgelig er det noen ting som irriterer meg også. Men det er litt deilig at jeg ikke kommer på så veldig mange ting akkurat nå utenom den der americano-incidenten. Ja, den er utrolig tydelig. Irritert meg også litt at det liksom er alltid litt lenger til plassen enn du tror at det er. Og jeg er så Lillehammer, det er enda litt lenger. Kort til Lillehammer? Nei, da, det er det ikke. Og så irriterte det meg kraftig i dag, faktisk. Nå kommer det. Nå har dere åpnet snuket. Det irriterte meg kraftig i dag at jeg fikk med meg herre skiskyting-gullet. Utrolig spennende. Og så tenkte jeg sånn, da er det vel ikke noe mer i OL i dag. Så jeg gikk på kontoret, gjorde alt det pleier jeg på kontoret, altså surfa litt grann og styrte på. Og så har vi tatt et gull og et sølv til, uten at jeg har fått det med meg. Åh! Nå ble jeg fryktelig irritert. Og du bare, her har du tatt noen medaljer i dag? What? Takk for at du var selv. Da har du vært litt irritert over det, jeg. Nei. Men sånn, noe som irriterer meg da, er Facebook-statuser. Og det er nesten sånn at det blir underholdning for meg, at jeg går inn på Facebooken til de som irriterer meg mest, og liksom bare leser nedover. Ja. Du oppsøker irritasjonen. Oppsøker irritasjonen. Kjenner du deg igjen i det? Nei, egentlig, nei, men nei, for jeg har begynt å bruke den der hide-funksjonen. Det er noe for deg, vet du. Ja, nei, men det er jo ikke noe for han, for han liker å se på det. Jeg liker det. Oppsøker jo, skjønner meg! Sorry. Men jeg hide ting her, og synes det er behagelig. Men så er det jo en smertegrense der. Fordi at det er liksom, når blir det for irriterende, eller når blir det sånn, fordi jeg har litt sånn, jeg kan få dårlig samvittighet også, så jeg vil ikke fjerne folk liksom for lett. Nei. Og det der er en sånn vanskelig oppveien, sånn, er du irriterende nok nå? Eller, nei, og så lar jeg det som oftest gå. Så jeg kan kanskje blokke sånn 2 personer i løpet av den tiden jeg har vært på Facebook. Ja. Men jeg har brukt funksjonen. Og de var sinnssykt irriterende. Sykt irriterende. Men Ronny, vet du om det er noe som folk irriterer seg over med deg? Ja, det vil jeg tro. Rikelig. Ja, ja. Men altså, i det daglige. Ja, det finnes noen folk som irriterer seg over dialekten min. Og det er jo helt fair. Ja. Og så finnes det en del folk som, det får jeg ofte høre, jeg elsker liksom, jeg stod liksom på, stod liksom utenfor en uteplass i Oslo, 3 om natta, skulle gå hjem igjen. Og var egentlig litt sånn, ja, stod der alene, liksom, og sånn, ja, nå tror jeg skal jeg hjem igjen da. Så kommer en fyr bort og sier sånn, vet du, du irriterer meg så jævlig, og du personlig har ødelagt... Nei, vent litt. Du og hun du lager radioprogrammet, dere har ødelagt hele Petra for meg, faktisk. Og så ser vennene hans bare sånn, nå er han i gang med et eller annet der borte. Så kommer deg, og så står det plutselig bare sånn ring rundt meg, med sånn 7-8 menn som bare er sånn, sånn deilig, typisk sånn hipster, akkurat den der liksom fordommen du har. Sånn, jeg hater deg, fy faen, du er så dårlig på radio. Nei. Jo, men altså, det er greit det. Men jeg tenker sånn, da kan du bare la være å høre på, i stedet for å oppsummere meg på byen. Men så, ja, det finnes noen ting, så folk irriterer seg over meg. Heldigvis har, tror jeg de fleste har det nok med å bare irritere seg, og så sier man det ikke. Ja. For det er jo ofte, jeg er for eksempel det, utenom akkurat her med dere nå, så pleier jeg ikke å lese ut en ting som irriterer meg, egentlig. Det er veldig negativt land, det her. Det er litt negativt land, du kan jo ikke hjemme meg. Kom og fuck opp opplegget, ja. Men du skal få hjelpe oss med en ting nå. For vi skal over på en litt annen ting. For jeg og Stina er jo som venner flest. Vi liker å konkurrere litt sånn på fritiden. Litte grann, ja. Og er det en ting vi har til felles, så er det at vi hater å tape. Det stemmer. Vi liker å vinne. Rett og slett. Men for i denne duellen så har jeg og Brede vært rundt omkring på høyskolen og prøvd å skremme mest mulig folk. Og det er du, Ronny, dagens gjest, som skal få lov til å avgjøre hvem som vinner og hvem som taper. Konge, det gleder jeg meg til. Og må utføre en straff i studio etterpå.
Ja, det helt perfekt. Ja, ja så skal, ok, kult. Jeg med. Tar vi en titt på det. Ok. Gjelder å holde en lav profil når man skal skremme. Okay. Da har sannhetens øyeblikk kommet her. Ronny skal få lov til å bestemme hvem av meg og Stina som var best til å skremme folk på høyskolen. Mm. Og hvem som da slipper straff. Ja, slipper taperen straff. Må straffes. Taperen må straffes. Mm. Det er jo logisk. Svære konfluttene, så ligger straffen oppe ja. Der. Oh, ja, skal jeg? Okay, ja. Så da kan du først få lov til å bestemme hvem som har vunnet, og da vet vi hvem som har tapt, og så får du lese opp straffen til... Det gøy, for det liksom sånn, ok, det her synes jeg gøy da. Kan jeg bare få skyte inn. Verdens største konflutt. Verdens største konflutt. Men det er konger det. Jeg synes at vinneren, eller kan jeg si hvem jeg synes bør utføre straffen? Ja. Ja, det synes jeg bør bli deg. Nei! Jo, det synes jeg. Det synes jeg. Nei, Ronny! Jo, vet du hva? Stina, det synes jeg er helt gøy. Ja, og jeg synes at jenta skal utføre straffen. Synes du, Bredegg, bare kan chille. Takk, Ronny! Så er det utrolig, så er det utrolig bra fornavn Norge, så det er jo veldig... Ok, nå er det jo kjellig, altså. Stina, beklager for dette her. Fordi at... den straffen her er fin og bra. Ok. Hva er det du ikke... Hva er det du har fobi mot? Hva er det du liksom har frykt mot, sa du tidligere? Folk som kaster opp. Folk som kaster opp? Ja. Du er nødt til å se på en video her nå, på den monitoren. Jeg vet ikke hva som monitorer er, men det er i hvert fall, du har ikke lov til å se vekk. Okay. Og det her skal foregå i en viss tidsperiode, klokka går. Så du skal sett, se på. Skal jeg sitte eller stå? Nei, det er sikkert noen som vet. Du skal få lov til å stå, ja, når folk stå. Ser deg. Okay. Ja. Så nå skal du se på video, og så skal du se, og du har ikke lov til å se vekk. Og jeg har lov til å lukke øynene? Nei. Da forsvinner konseptpoenget litt. Ok, jeg kommer til å gjøre det automatisk. Nei, men du må se. Okay. Vi starter klokken der, vet du. Ok. Holy fuck! Oh my god! Oh, this is disgusting. Hvorfor har du lagt det i dag? Går det an å snakke til deg, eller? Jeg tror kanskje jeg gråter, jeg vet ikke. Er det ferdig? Der er det ferdig, Sina. Du skal få lov til å snakke. Du kjenner vel? Hallo, nå er det svettringer fra månen og ned til jorda. Så det er... Og du... Har du...
Det går bra, bra. Ja, det går bra, men det er sånn, jeg kommer til å drømme. Vil du gjemme deg bak denne store straffekonvolutten hvis du måtte sånn. Finne på? Det er sånn å komme deg litt. Da kan du dekke det fjeset hvis du vil. Jeg er nervøs i dag, men det er ikke så nervøs. Men det var veldig bra gjennomført, Stina. Det synes jeg. Absolutt, du var tøff. Takk. Og nå synes jeg at vi fikk en sånn fin overgang inn på det andre temaet, som frykt. Dette noe du frykter, Stina. Hva frykter du, Ronny? Ja, det mye. Ja. Nei, men altså, jeg litt sånn. Det nevrotisk fyrt, så jeg kan liksom frykte liksom alltid fra at jeg kan fort tenke liksom sånn, i hvert fall en gang i vek at nå i dag får jeg nok sparken fra jobb, tror jeg. Men det sånn, ja. Men det sånn, det den frykten jeg har lært meg å leve med. Jeg har også lært meg å leve med sånn, jeg hadde masse sånn flyskrekk og sånn før. Også det var skikkelig ubehagelig å fly, og det tror jeg er nok tura. Prøv videre nok, så jo, det jo dritt. Ja, det er jo propeller. Ja, det er helt kaos. Men så, det er løst, og tror jeg bare, jeg er ikke så redd lenger, og det tror jeg bare, for jeg har flydd mer. Ja. Og så kan jeg kjenne på en slags, det er noe høgde der. Ja. Høgde, på, men bare sånn av og til, kan det som høgde, jeg hater, har dere vært på sånne turistattraksjoner der det er sånn, kom her og stå på dette tøffe glassgulvet, 1000 meter over bakken. Ja. Det synes jeg er skikkelig ubehagelig, det synes jeg ikke er noe gøy. Så da kjenner jeg opp en slags høydeskrekk, men det er kanskje helt naturlig når du står på et glassgulv. Ja, jeg tenker at det er helt innenfor med litt høydeskrekk der. Ja, liksom, det kommer til å knekke liksom, hallo, det skjønner jo alle. Så det er liksom, jeg tror det er der litt, så frykt ting hos meg ligger da. Men blir du slik som Stina når du opplever frykten din? Hvis du må stå på et glassgulv, blir du helt sånn... Ja, det skal være kul liksom. Det skal være kul. Ja. Men det blir sånn, sånn at det er sånn, jeg er veldig kul og det går skikkelig bra og sånn. Og så hvis du liksom legger meg til føttene mine, er det sånn. Ja. Prøv sånn. Kan jeg gå lettere? Kan jeg gå lettere? Ja, altså, finnes det en måte å gå lettere? Ja, skjønner du, så jeg er der da, men det går så greit. Og så prøver jeg å være kul, men jeg har fått det som beskjed om på fly og sånn. Går det bra med deg? Du ser helt slutt ut i fjeset. Så jeg har fått den også, liksom. Så kanskje jeg ikke klarer å skjule det så godt. Ja. Men jeg blir ikke helt deg. Nei. Jeg får ikke lyst til å brekke meg. Men det her er den mest ekstreme fobien jeg har, da. Det er liksom, det finnes ikke noe som er noe verre. Ja, det så vi jo. Ja. Det er et hinder i hverdagen, tror jeg. Ja. Men, Ronny, ja. Nå synes jeg det er tid for å leke litt. Vil du leke litt? Å, ikke det gøy? Jo, det gjør vi. Det er deilig. Ja. For dere, du og Stina, skal testes ut på dette med fobier. Å lese opp navn på fobier til dere. Ja. Hvor dere da skal skrive hva dere tror de betyr. Er det forstått? Da synes jeg at du skal få ugletavlen, siden du er en klok person i mine øyne. Så stilig med ugletavlen. For snegletavlen. Ja, Stina, for snegletavlen. Siden jeg er treig, eller hva har du tenkt på da? Svamp og krytt. Så koselig med svamp. Barneskolen kommer tilbake. Det er også en fobi kjenner jeg å skrive med krytt. Ja, klart. Skikkelig grusomt. Da føler jeg selv også. Okay. Vi setter i gang. Okay. Ok. Første fobien er pointofobi. Pointofobi. Skal jeg bare skrive? Ok, greit. Ja. Ja. Oi, det brukte jeg. Jeg går ikke for riktig svar her. Du går ikke for riktig svar? Nei, jeg går ikke for riktig svar. Okay. Jeg går for riktig svar. Nå får vi se hva du har svart, Rode. Altså, for å svare at det er forbi mot peiking. Peiking? Ja. Peik og forbi. Hva med deg, Stina? Dette burde være en frykt alle har. Frykt for å bli skutt på. Oi. Vet du hva? Jeg gir den til Ronny, for at en av blir frykt for å bli pekt på. Hæ? Det er så utrolig gøy. Da er det et poeng til Ronny der. Det visste jeg selvfølgelig. Den neste er anglofobi. Hæ? Anglofobi. Det vet jeg jo egentlig, tror jeg. Oi. Men nå har jeg glemt det. Anglofobi. Vent da. Ja. Nå generaliserer vi det. Ok. Ok. Stine, kom på snu først. Jeg er ikke like happy. Frykt for anger. Nei. Hva med deg? At man har frykt for et eller annet med verden. Verden er skummel. Veldig generelt. Ja. Og sannsynligvis mer retning av poeng enn det. Det ble dessverre ikke poeng til noen, for det er nemlig en frykt eller angst for engelsk kultur, briter og England generelt. Ja, sånn at jeg var inne på det med verden, og synes jeg et eller annet der ute i verden. Ja. Ja. Men vet du hva? Ja. Vi tar det og bare legger den død der. Ja. Ronny, du vant det. Vant det? Du fikk ett poeng. Ja. Stina fikk null, sånn sier det. Jeg liker jo å tape. Begynner å vende meg til deg nå. Ja, det er det du gjør feil.
med seieren. Jeg bare legger det der. Ja, men sånn. Jeg tar det. Sånn, sånn, da blir det liksom skulepult. Ja. Gratulerer med seieren, Romy. Tusen hjertelig takk. Og hva får jeg i premie? Vet du hva? Du får kryss og gul. Nei! Og lykke til på råd. Jeg tar med den ugletannen. Så kommer jeg til å skape problem for dere. Absolutt ikke. Lykke til på råd i kveld, og tusen takk for at du kom til oss. Det var så hyggelig. Takk for at jeg fikk lov til å komme på besøk. Det var deilig sofaen. Ja, så bra. For nå skal vi ta en titt på dette lille YouTube-hit-prosjektet vårt, Stina. Stemmer. I går så fant vi ut at vi ville lage en musikkvideo. Og enhver sang trenger jo en tekst. Men det var ikke så lett. Lurer på hvordan det blir om en uke. Er jeg en stjerne da? Kommer vi til å bli gjenkjent på gaten? Vi skal lage en YouTube-hit. Det skal vi gjøre på 7 dager. Dette er prosjekt Uka Hit. I dag så skal vi konsentrere oss litt om tekst. Ja, for det er jo noe som er utrolig viktig i en sang. De YouTube-hitene som handler liksom ikke om ting som redder verden. Nei. Det er liksom banalt. Superbanalt. Men norsk eller engelsk, hva tenker du? Norsk? Ja. Jeg tenker engelsk. Altså, vi skal nå ut i verden, ikke bare til Norge. Jeg er veldig dårlig engelsk. Ja, men ok. Prøv å si, what does the fuck say? What does the fuck say? Ja, sant? Det gikk dritbra. Du klarer det. Ja, herregud. Takk. Vi kjører på engelsk. Ok, vi kjører på engelsk. Vi tar på engelsk. Engelsk. Da er vi i Oslo og skal møte noen som virkelig har klart å lage mange YouTube-biter. Disse gutta, de skriver tekster om ingenting, det er veldig banale ting, og klarer å lage hit på hit på hit. Men samtidig så er det liksom sånn at man kan kjenne seg igjen i det. Mm. Så jeg håper at vi kan få litt inspirasjon. Ja, og litt tips. Det er kollektivet vi skal møte. Vi skal lage en YouTube-hit. Dere burde jo egentlig ha oppskriften, tenker vi da. Ja. Tar vi feil da, eller? Vi har jo den, altså er jo årlåta. Ja, det er den som har mest. Ja. Med en gang man planlegger å lage en hit, ja, så tror jeg det går dårlig, så er det ikke det som er planen deres, å lage en hit. Vi har startet helt i feil enda i dag. Hvordan kom man på det banale som er bra? Det var en av oss som begynte å nynne, liksom på, nynne på noen vokaler bare. At det var gøy å lage en vokalsang eller noe sånt, bare med A, E, I, O, og så videre. Vi skjønte jo at det var en idé når vi fikk liksom den linja og den melodien på hjernen. Det er en idé da, kanskje, når man ikke går lei av den, når man får litt dilla på den, liksom. Yeah, okay. Og det som vi ofte gjør når vi lager låter, det er at vi liksom prøver å få det sangen handler om til å bety liksom alt i hele verden. For det er det å ta noe lite og gjøre det stort. Ja, ja. Du kan gjøre alt riktig. Du kan ha det på engelsk, du kan ha morsomme ting, det kan være en kjempeliten ting som du blåser opp til noe stort. Låta er dritfett. Og så har du liksom det ukjente faktoren da, som er liksom internett. Mm. Bare sånn man kan ikke regne med at liksom bare veldig mange kommer til å spre noe. Dere skal få lov til å være med på workshop. Ja, skal vi hjelpe dere med rim liksom? Ja. Bom bom tsch, bom bom tsch. Vi er en rappegruppe og vi er litt sær. Bom bom tsch, bom bom tsch. Yeah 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 yeah, vi liker bær. Bom bom tsch. Jeg heter Jakob, jeg er litt svær. Bom bom tsch. Eller du kan slikke og slå på mine knær. Bom, bom, tsch. Eller kan du hoppe på min hær? Bra, Jakob. Veldig sånn smilelyd. Ok, nå må vi prøve å tenke på hva kollektivet sa. Enten lager noe om noe du irriterer skikkelig om, med liten banal ting. Mm. Noe lite som på en måte gjør alt komplett. Ja, sant. Hva gjør fredagskveld komplett, for eksempel? Mm. Ok, vi må suge litt på den. Ja. Car. Star. Car. Star. Car. Star. Car. Det er fint. Jeg elsker blåbær. Blåbær, ja. Det er fint. Nå er vi på poesikveld på Stift, og dere lurer sikkert litt på hvorfor jeg og Stina er her. Ja, fordi i kveld så skal vi framføre teksten, som nå er ferdig. Og det blir veldig spennende. Vi gruer oss litt, for det å utlevere hjertebarnet sitt sånn som det er foran et publikum blir liksom litt sårt. Det er veldig sårbart. Mm. Men vi har et publikum å underholde. Ja. Kom igjen, Brede. If you had one wish that could come true, what would that be? People want to be superstars. Party in
Hollywood and drive fancy cars. Be the king of a country. Be able to fly. Run like an athlete and marry the perfect guy. I only have one simple wish. And that is to make the perfect dish. First you split it, hey. Then you twist it, hey. Then you flip it, hey. Then you chop, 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 chop. Det er mye å frykte og irritere seg over. Sendingen er dessverre over, men få med deg Ronny og resten av rådet på bingo i kveld. Der skal også Emilio Nicolas spille. I morgen kommer komiker Jonas Døme og programleder Henriette Brusgaard, og vi skal snakke om natteliv. Vi snakkes i morgen! Ha det bra! Jeg sitter her og har blåst opp en ballong. Boom, boom. Jeg skulle ønske jeg var i Hong Kong. Boom, boom. Jeg superfin og fjong. Boom, boom. Du her og jeg ringelong. Da blir det meg bakfullt i morgen. Ja, det var dårlig. Du vant den.